Hoho, det bare meg, Mathias. Hoho, det bare meg, Robin. Og hjertelig velkommen tilbake til Hestevedeløp. Hestevedeløp, noen gang. Jep, Bjerkeveien 12, som en motibrøste-podcast om motibrøste, of course. Sesong 3, episode 14, og årets navn. Og siste episode i sesong 3. Ja. Og vi kan egentlig... Og forsovet OO, siste episoden på plate 4. Ok. Ja, har du kontroll på det? Ikke jeg. Ja, sånn at du kan huske at det var liksom siste episoden. Ja, ok. Nice. Det passer bra. Mm. Nils klargjør frokostbordet. Carl har begynt å gjøre det bra i konsulentfirmaet. Noe som stresser Nils siden han blir behandlet som en slave. Carl kommer inn og er stresset. Carl krever både kaffe og mat. Nils smører skiver til ham. Carl forlanger at Nils også skal komme med en nypresset skjorte. Jeg har ikke presset sokken min, drit i dem. Ja, du som ville at jeg skulle gjøre det. Ja, men jeg har ombestemt det. Men jeg får dem ikke på meg. Yes. Henrik kommer inn og sier at han er glad for å være pensjonist. Nils viser stolt frem klærne han har vasket. Dette er da etter at Carl har dratt. Men han har klart å krympe ullgenseren til Carl, fordi han har kokt det. Henry hjelper Nils med å selge de som gamle babyklær, slik at de får kjøpt noen nye gensere til Carl, og Nils har lært leksen sin å ikke koke ull. De baksnakker Carl om hvor høyt opp i skyene han er, og de må jekke han ned, og det er fort. Særlig når Henry hører at Carl har tenkt å sette hendene i arbeid som gartner. Ja, jeg bare lurer. Hva skjer hvis du koker en sau? Nå dreper du vel sauen. Og ullen skrumper inn. Ja. Hvis du er bonde og har kokt en sau, nei da. Ai, ai, ai. Få med bilder av kokte sauer. Henry forteller at han vet hva de kan gjøre. Han har nemlig noe gammelt tøy i kjelleren. Når de har gått ned, kommer Carl hjem og ingen er hjemme. Henrik kommer opp fra kjelleren og er kledd ut som hovmester. Og Carl blir... Veldig bra! Veldig bra, Henrik! Jeg skulle til å snakke med deg om dette her, men dette er jo storartet. Det er å pusse skoene mine nå. Ja. Så det går jo i gæren retning. Carl blir jo bare mer rikmannsgæren. Neste dag så snakker Nils og Henry om hvor mye verre det er. Carl har nå begynt å forlange å få egg med hvite handsker, og Carl kjeftet til og med på avisbudet, fordi avisen var litt krøllete. Henry har en ny idé, for han vet nå hvordan det skal gjøres. Og Nils sier at om han greier det, så skal han være kelneren til Henry istedenfor. Og Henry sier at den eneste måten er å fikse Carl på, er å skremme han i full offentlighet. Henry ringer da til sin venn Trygve Hegnar i Kapital. Nils er overrasket at Henry kjenner Hegnar. Han kjenner meg. Oi, oi, oi. Neste dag later Nils som at det kommer hevevis av blomster til Carl. Og det er ikke få blomster som nå er i stua. Telefonen ringer, og Carl vil ikke snakke med vedkommende. Men Pipo får en annen lyd når han hører at det er Hegnar som er på tråden. Og Hegnar forteller at han gjerne vil ha et intervju med Carl, siden han er kandidat som årets businessmann i Kapital. Carl er ikke akkurat begeistret, og han gleder seg ikke til å komme på første siden på Kapital. Carl ber Henry og Nils om hjelp før bildet skal bli tatt, og de går med på det, men bare om Carl roer ned sigarføringen sin kraftig. Carl lover å skjerpe seg, og Henry lover å hjelpe. Det ringer på, og inn kommer da journalisten fra Kapital, og hun er overrasket at Carl er Carl. Henry blir presentert som siviløkonom, headhunted fra New York, og Nils, ja, han er bare Nils. Men altså dataspesialist, researchsjef og databasespesialist, og firmaets spøkefull.
Nils får snakke seg hele tiden, men blir alltid reddet inn av Carl. Og Carl vil ikke vite han bildet av. Han gjemmer seg bak puten, det ringer på døren, og selveste Hegnar kommer på besøk. Carl blir skremt av å se han også, og Hegnar rekker han en liten pris, nemlig en bitteliten babygenser kapital, passende til den situasjon som han er i nå. Mm. Og den liksom, den vitsen kommer liksom bare intet på en måte. Den, den blir ikke levert sånn veldig bra. Nei. Ok, du kommer innom dette her, og liksom bare sier at jeg tror du er litt høyere på deg selv enn det du, ja. Ja. Men jeg føler ikke at den funker helt. Nei, ikke helt. Nå står hele personalet mitt rundt meg her og smiler og nikker, og jeg er så glad. For julegrøte vil de gjerne ha, sier jo Nils videre. Ja. Og så tar jeg jo bare lurer på hva hula er det som brenner, og hva slags Mario spiller dette? Jeg kan ikke Mario. Ja, det er liksom... Men denne sesongen her er vel i 94 eller 5? Vent, det kan vi bare ikke finne ut av. Forrige episode, når vi tok det ene stykket, så var det i 94. Da søker vi på Mario Game 1994. Da kan det være Super Mario Bros. Ja, første er Bros-spillet. Ja. Ja. Det er nok det da, ja. Jo da, Mario and the Cavern of Flames kom opp når jeg søkte på Flame Cave. Hæ, det må jeg... Mario and the Cavern of Flames. Det må dere ta og søke opp, folkens. Det... Så folk kan vite hva som refereres der. Det er jo alltid gøy å liksom vite hva som... ja, hva som refereres til i ting. Mm-hmm. Det gir det på en måte ekstra dybde. Dybde, ja. Skal vi rett og slett gå på... jeg håper å si skår, men skår og seimann. Ja. Og det er sånn den ser ut, ja. Den er så nydelig, vet du. Det... Mm-hmm. Men det er lenge siden det der, fyttegrisen. Lenge siden. Long time. Men ja, nå er det jo på tide å ta de siste scoringene og seimen og sånt. Yes, skal jeg begynne? Vet du hva, vi kan faktisk si seimen samtidig, tror jeg. Ok. På 3, 2, 1... Henry! Ah, du er også Henry. Ja, for det er han som er en genial idé, mannen her. Carl er bare en dritt i denne her episoden her. Hadde vi hatt Walk of Shame eller noe sånt greier, ja. så hadde liksom Carl fått den hvis vi hadde hatt det. Ja. Vi ble jo enige om at vi ikke skulle ha det imot i brøstet. Mm-hmm. Det er jo ikke en veldig stor cast de har her, så man har ikke så mange å jobbe på. Og shame på. Da blir det litt feil. Og så i tillegg så... Ja. Nils han er bare en idiot i denne episoden her. Liksom ja. Sånn. Han tar ikke hint eller... Nope. Holder på å ødelegge alt noen ganger. Så... Nei, er ikke bra. Så da var det liksom Henrik som var mest naturlig her. Mm-hmm. Og da kan vi jo si den totale feimannen. Ja. Og her kan man faktisk si at vi begge har den samme totale seimannen. Ok, og hvem fikk den totale seimannen denne gangen? Ja, og det er litt gøy, siden denne gangen da, så har man jo faktisk en felles for sesongen. Ja. Og det er da Nils som fikk den. Ah, Nils! Mm. Hvem vant de to foregående sesongene? Fra meg så var det Nils, og fra deg så var det Henry, og så var det Henry for oss begge i sesongen. Nice. Så det var jo veldig den, ja. Og faktisk... på deg så hadde Nils halvparten av seimennene. Oi! Så da er liksom, det er vel fortjent da. Ja, ja. De to er resterende måtte dele på den siste halvparten. Så kjempebra jobba, Nils. Du er... Kjempebra, Nils. Mm. Og nå er det jo skikkelig, skikkelig spennende. Så. Ja, for våre to episoder siden, vi hadde en liten krangel hvor jeg ga 4, og du holdt jo på kald kveld med meg etterpå. Ja, det...
Jeg måtte gjøre litt som Simon. Ja. Få litt frustrasjon. Jeg vil gjerne høre din score først, så venter vi med spenning med hva jeg gir. Ja. Jeg har lagt meg på en 6 av 10. Fordi denne episoden, den er ikke særlig bra. Nei, det er den ikke. Fordi jeg har lagt meg på en... Ja. 3. Oh, wow. 3 av 10. Det er vel seriens laveste ever. Rett og slett fordi jeg hadde ingen sitater. Carl er bare en... han er liksom en unødvendig drittsekk. Ja. Og Nils, han er bare... Han burde ha tatt hintet. Ja. Når kapital... selv om intervjuet var fake, så burde Nils tatt litt mer mellom ørene. Ja. Og skjønte at skal de ro ned Carl, så må Nils shut the fuck up. Ja. Du møtet meg vel på en 5, blir det vel? En 5. Jeg føler det litt høyt. Ja, men sin 3, sin 6-åren går ned til 5, 3-åren går opp til 4. Og da må du runde opp til, ja, ok. Ja, greit. Mm. Jeg, for første gang, jeg er overhovedet ikke enig at dette er en 5-episode. Ja. Jeg synes maks en 4. Men vi har alltid blitt enige om at vi må runde opp, og da må vi følge de satte reglene. Ja, liksom, som at da blir det ikke noe forskjell på en måte. Nei. Og da blir det mer riktig scoring. Det blir det. Og da lurer jeg på, hvor havner denne sesongen? Ja, på veldig få episoder så har vi røken er 0,4 liksom nedover på det. Ja. Så nå endte sesongen opp på 7,71. 7,71, og hva hadde 1 og 2? Sesong 1 hadde 8,3. Mm-hmm. Og det er litt forbedrende på grunn av at de har masse svake ledd i sesong 1. Ja. Og sesong 1 hadde bare en gullbanan, og det var fra meg. Mm-hmm. Og i sesong 2 så var det 7,4. Og nå var det 7,8. Nei, ja. Ja. Så, men her så, man hadde noen veldig sterke episoder. Her hadde liksom, blant annet dobbelt juleepisode. Ja, det hadde vi. Og derfor så... Var det med å løfte betraktelig. Mm. Særlig når den første juleepisoden, altså del 1, fikk 12 av 10 på grunn av gule banan. Ja. Og dette her er jo sesongens siste episode. Ja, og det vil også bli foreløpig podcastens siste, fordi vi tar en liten pause av grunner vi har snakket om før, og grunner du kan se i videoen som du laget på Spillkveld-kanalen, som heter Prioriteringer. Mm. Der blir det også snakket om hvorfor det blir lange pauser, på grunn av både livssituasjoner, men også konkurransesituasjoner. Ja, og derfor, det kan være at ting plutselig endrer seg, eller noe sånt, og hvis den enda, hvis man vil komme til for eksempel juli, og det enda er interesse for podcasten, og alt sånt, og alt ser greit ut, så kan det godt være at vi setter oss ned. Yes, men vit at vi kommer ikke til å ikke si fra hvis vi ikke kommer med. Hvis vi bestemmer oss for at nå det blir for stor konkurranse, eller det blir for liten tid i livene våre, så kommer vi til å lage en episode der vi sier at der vi sier takk for det gamle. Takk for det vi klarte. Sånn at dere ikke sitter der, og så sitter dere der i juli 2029 og bare, ja, når kommer neste? Ja, så det liksom... Så hvis det ikke kommer noen ting, så vet jeg at da kan det hende at det er stor sjanse for at det kommer. Men hvis vi bestemmer oss for at nå går det ikke mer, så lager vi en siste ha det bra episode. Jep. Og vi håper at vi slipper det i alle fall. Ja, det håper vi at vi slipper. Fordi vi har begge veldig lyst til å lage denne podcasten. Så akkurat nå er det sånn 70-30 på at vi fortsetter. Mm. 70 at vi fortsetter, 30 at vi ikke gjør det. Jep. Så får vi se hva vi ender opp med. Yes, og så, nå er vi jo
i juni. Ja. Så da må vi nesten bare ønske dere en god sommer, god sommerferie. Mm-hmm. Og hele den pakka. Ja, god sommer, folkens. Hvis dere har fått ferie. Noen har jo hatt ferie siden mai, og andre... Noen har hatt ferie hele livet siden. Ja, så nyt sommeren. Det... jeg er midt oppe i tider med fagprøve og sånne type ting. Ja, og det er jo en litt under en måned til jeg kommer på besøk til deg. Vi skal ha sommer i dyreparken, holdt på å si. Mm. Det blir gøy. Ja, det blir gøy det. Yes. Så da må vi bare takke for dere som sitter der og følger med og... vente uke etter uke på nye episoder. Mm, og takk for dere som sender oss både Instagram-meldinger, Discord-meldinger, Facebook-meldinger, kommenterer på YouTube-videoene og hele baka. Ja, og ja, ta gjerne og gå inn på discord.nordomedia.no og prat med oss der, og hundrevis av flotte andre galt for å leve spill med oss, chat med oss, del felles interesser og snakk skit i hovedchat-rommet. Og så har vi en mail hvis du vil sende noe i sommer. Har du vært på innspilling? Har du bilder fra innspilling, videoer, historier, fun facts? Og har du vært en bonde som tilfelligvis har kokt en sau og krympet ullen? Ikke send oss bilder av det, men send oss historien i hvert fall på Bjerkeveien, alfakrøllnordremedia.no. Ja, og så gjerne dele podcasten med noen du vet like mot i brøstet. Gjør det. Og da er det jo større sjanse for at vi setter oss ned og sier at, vet du hva, nå tar vi og lager det resterende. Yes. I alle fall, sesong for sesong. Ja, og vite at, det har vi snakket om, hvis vi lager sesong 4, så lager vi automatisk sesong 5 også, fordi sesong 4 har jo del 1, og sesong 5 har del 2. Altså, yeah. De har en ny sånn så, episode som del 1 og del 2. Det blir sånn med amerikanske serier generelt. Om vi blir fornyet, så blir vi da fornyet med to sesonger. Med to sesonger. Så da får dere både 4 og 5. Ja. Men da tar vi sommerferie. Jep. Dette her har vært årets navn og siste episode i sesong 3. Altså da episode 14. Og god sommer. God sommer. Introen og outroen er laget av Reg Sebastian og brukes i henhold til god skikk og sitatrett.